I sommer ble det kjent at Jørgine Vassdrand venter sitt fjerde barn, noe hun ikke har lagt skjul på at kom ganske så brått på. Ja, og nå er sesong 3 av Funky Fam i gang, og Jørgine kan fortelle oss at nå er det nok. Samtidig så sliter jeg veldig med dette at jeg har egentlig ikke lyst på flere barn. Men jeg føler at jeg skylder Morten det. Hvorfor følte du det? Altså, Morten er jo på mange måter alt for bra for meg, fordi han er så utrolig altoppofrende og snill. Han ber meg om lite og har ikke så mange forventninger til hvordan jeg burde være eller ikke være. Så det at han ber meg om én ting, og det er å få et barn til, så tenker jeg sånn, ja, men det må jeg kunne gi han. Bare én ting som mangler, ja. En hund til? Ja. Vil jeg ha en husky til? Jeg åpner for det hvis du har en husky til. Vi kan få en husky til hvis jeg får det barnet du lovte meg. Og jeg hadde tenkt å gi det til han, bare ikke akkurat nå. Men hva er det som er så innmari viktig med å ha en unge til? Vi har jo tre. Men jeg har lyst på det, Jørgine. Men vil du da si at nå er det nok? Nå er det nok unger, ja. Ja? Ja, ja. Er du sikker? Ja, 100%. Ok. Mm. Morten skal sterilisere seg når vi er ferdig. Skal du tvinge han til å gjøre det? Nei, det er ikke tvang engang. Det er avtalen? Det går han med på.